Det er alltid et sjokk å miste noen. Uansett hvor forberedt du har vært, står du plutselig der uten å vite hva du skal gjøre. Men du vet én ting, at du har ansvar for å arrangere en verdig avsked. I noen tilfeller er det ikke sikkert du engang vet hva den avdøde selv ønsket seg. Han spinket og sparte jo på alt, så hva kista ville han ha valgt? Eller hun likte jo å gjøre ting på sin egen måte, så hvorfor skal begravelsen være helt etter boka? Du tar gjerne 50-70 ulike valg midt i en sånn unntakstilstand. Gjerne i løpet av et par timer i møte med en sånn som meg. En helt fremmed person som skal være rådgiver og ja, faktisk også selge kostbare produkter. Jeg skjønner godt at det kan være stressende, kanskje litt ukomfortabelt. Det er sånn begravelsesbransjen har fungert alt for lenge. Derfor har vi i Fonus opprettet en nettbutikk hvor du i ro og mak kan planlegge begravelsen sammen med familien, se hva dere ønsker for noe og hvor mye det skal koste. Ja, du må jo gjerne komme innom hvis du ønsker, eller ringe oss hvis du vil. Men du må ikke. Etter begravelsen er det de gode minnene du skal sitte igjen med. Den fine avskeden. Ikke nok et sjokk på grunn av en regning.